President, det som fortsatt står som et ubesvart spørsmål i denne saken og med dette forslaget, hvordan hjelper vi ofre, som i dette tilfellet kvinner, ved å straffe dem? Det spørsmålet som fortsatt ikke besvart. Erfaringen fra andre land, og der viste jeg i mitt tidligere innlegg i saken til Frankrike, erfaringen fra andre land viser at man får en motsatt effekt av det forslagsstillerne ønsker med forbudslinjen, nemlig ved at kvinnene trekker seg tilbake og inn i enda mer lukkede miljøer. Og det tror jeg ingen i denne sal ønsker, heller ikke forslagsstiller. Fra Høyres side så vi opptatt av at det integreringspolitikken som skal løse de åpenbare utfordringer som forslagsstiller setter fingeren på, og som viktig. Det integreringspolitikken som skal løse de utfordringene. Og vi etterlyser at det får en større og bredere plass i fortsettelsen når vi skal ta denne saken videre, slik at vi kan få disse kvinnene bokstavelig talt fram i lyset ved å fjerne sløret.